Er det sånn at gutta, boys og jentene hører Sondre og Papsen da? Så kjører vi ned lyden på skrivebordet, og så stopper du non-copyrighted songs. Vi kan skru av høytaler da. Nei, ja, det kan vi også gjøre. Skjønner til å bli det ekko. Men den kan du ta og stoppe musikken. Sånn, og da skal du ikke se bort ifra at vi er live, Sondre, hæ? Hører dere oss? Er lyden bra? Please skru av musikken og start. Ja, sier Eivind Exo 3. Vi hører dere så bra. Hører dere oss klart og tydelig? Vi har mikrofonen på full guffa nå. Og vi skrudde av musikken. Sondre, dette blir gøy. Ja. I går fikk Sondre og Paps sin egen Agario-server. Mm. Hæ? Hvis egen Agario-server. Så hvis dere er keen på å se den, så kan dere gå inn på denne IP-adressen. Eller URL-adressen, som det heter så fint. Der inne er noen klanmedlemmer og noen fans. Bare oppfør dere bra, ellers så kikker vi dere rett ut. Nei, vi gjør ikke det. Alle er velkommen. Bare husk å være hyggelig. Vi elsker positivitet, det vet dere. Sånn, så der er det bare å skrive agar.mio/spørsmålstegn ip=176.9.40.231:443. Ja. Enkelt og greit. Sant? Sånn er det. Hvis dere lurer på den, så får dere bare sende oss en melding. Men skal vi se, Eivind han sier det digger dere, dere er best. Tusen takk, veldig bra. Det funker ikke. Vi kan jo prøve å sende i chatten da, altså IP-en. Ja, da kan du bare ta cut and paste fra browseren direkte. Sånn. Sånn, da kjørte vi den. Ble det en link til å klikke på, eller må... Ja, det ble en link. Da har vi kjørt en link i chatten, som dere ser. Skal vi se. Spilte på søren deres i natt. Tok 3 timer før jeg klarte å drepe meg selv. Var alene på. Var det deg jeg spilte helt på slutten med? Nå Sondre hadde lagt seg. Det var det jeg spilte litt av gårde. Gjorde du det? Ja, jeg gjorde det. Det gjorde jeg faktisk. Skal vi se. Vi kan jo gå gjennom litt hva vi skal gjøre i dag. Vi skal spille Agario på vår egen server. Der er vi eksperten. Jeg er skikkelig noob, men jeg begynner å få litt skills, hva sier du, Sondre? Ja. Få høre. Ja. Ikke bare ja. Begynner jeg å få skills? Ja, det begynner å få. Ja, se, se rett i kamera nå og si at Paps har fått skills. Paps har fått skills. Ja, bra. Og så skal vi spille litt Minecraft, og da er vi opp til dere hva, vi skal, hva Sondre skal spille her. Jeg er... Det er litt ekko her. Jeg hører hvertfall... Skal vi skru av høytalere? Høytalene dine er på? Ok, da skrur du av dem, fordi jeg vil ikke høre min egen stemme i ekko 5 sekunder etterpå. Jeg elsker jo minigames. Splegg og... Splay? Nei, splegg. Ja, det er splegg. Splegg og alt mulig av de minigames, jeg elsker jo. Eller om vi skal ta en med survival games, det får vi finne ut av senere. Da snakker vi til dere i, chatten. Det er en som sier allerede er Skywars på Hypixel. Hypixel. Det tar jo litt grann tid, men både Skywars og Bedwars bruker vi jo litt tid på. En halvtime, 3/4, så jeg vet ikke om vi skal gjøre det denne gangen, Sondre, vet du det? Hva sier du? Jeg vet ikke om Skywars tar så lang tid, men Bedwars... Okay. Bedwars tar veldig lang tid. Ja. Men det finner vi ut av senere. Først Agario, så Minecraft. Og så skal vi gi bort... Åja, jeg gir bort... Ta reist av. En... Jeg tror jeg må gå litt. Limited Edition Hitbox... Vanskelig å se at... T-skjorte, signert av Sondre Paps. Disse t-skjortene er det kun trykt 100 stykker av. Og Sondre Paps har fått 10 av dem. Ja. Pluss en til deg, og en til meg. 12 av dem har vi fått, så vi har nesten fått, ja, vi har fått 12% da, av Limited Edition.
De ligger bak her. Hvis jeg gjør for eksempel, nei du, der, der, de ligger der, alle sammen. Og vi har small, og vi har medium, så den som vinner kan velge størrelse. I tillegg så har jeg lovet 5 signaturkort. 5? Tok du og fant fram dem som jeg bare om? Nei. Det gjorde du ikke? Nei. Hva er det ordet med da? Nei. Papsen må alltid fikse. Her har vi signaturkort. Vi sa 5, men når jeg og Sondre først begynner, så skal du ikke se bort fra at det kanskje blir noen flere. Bra! Nei, men Sondre, skal vi ta og rusle inn i Agario, eller Agarions verden? Det kan vi jo faktisk gjøre. Da håper jeg du må få opp en nikke ditt. Det kan jeg gjøre. Hvordan kan vi vinne t-skjorten? Hvordan kan vi vinne? Vi kommer til å lage en konkurranse som dere kan vote på. Og spørsmålene pleier å bli være kjempevanskelige. Nei. På TG så hadde vi jo da et spørsmål, hvor gammel er paps? Da hadde dere 3 alternativer. 34, 44 eller 54. Han er skurken som tippet 54. Han burde nesten gitt meg et t-skjorte. 44 var riktig. Og så hadde vi spørsmål nummer 2, hvor gammel er Sondre? 10... 11 eller 12. 10, 11 eller 12. Og han var jo 11. Så det er veldig enkle spørsmål. Veldig, veldig, veldig. Skal vi se. Nå skal vi ta og oppdatere oss litt i chatten etter at Sondre sendte linken til Agario-serveren. Er det for farlig party? Det har ingenting å si. Egentlig. Dere er bra personer. Faradrian. Fall Adrian. Det var veldig hyggelig. Det elsker vi å høre. Når skal dere legge ut videre? Du, ja, det kan vi faktisk snakke litt om. Vi har kjempeproblemer med redigerings-PC. Mm. Den låste seg hver eneste gang jeg skulle spole i videomateriellet på Adobe Premiere. Så nå har vi kjøpt en ny redigerings-PC. Så den er satt opp, den er fiksa, og den er stor, og den er flott. Du ser skjermen min bak, det er en 40-tommer PC-skjerm, ikke TV. 40-tommers PC-skjerm i 4K. Så det betyr at hvis du har en vanlig HD-skjerm på 1920 piksler ganger 1080, så er det ganger 4. 1, 2, 3, 4 sånne skjermer. Alle de pikslene smasha inn i en 40-tommer. Så bak meg her, der har vi, den nye redigerings-PC-en. Og vi har så mye videoer. Ja. Vi har bowling med Nordic Screens. Vi utfordret alle som var på LAN-partiet, Køste og alle sammen i Bean Bozled. Vi har materiell fra LAN-party på Nordic Screens. Vi har alle dagene på TG. Dag 1, 2, 3, 4. Der er det 4 filmer. Er det ikke 5? Nei, 4. For nedrigging og opprigging, det ble bare veldig lite. Så opprigging klasjer jeg med dag 1, og nedrigging klasjer jeg med dag 4. Ok. Så vi har masse filmer, og vi har dagens prat, vi har snakket om solsystemet, vi har snakket om mobbing, vi har snakket om haters, vi har snakket om YouTube, hvordan det er å være YouTube. Litt triks og litt mix og litt ideer på hvordan man kan bli god YouTuber. Vi har så mye film. PC-en er bare stappa med filmmateriell. Ja, skal vi starte? Ja, du er lei allerede. Skal vi se, det var den ene kommentaren. Paps, trenger dere mods? Vi har 2 stykker. Skal vi se om noen av de er på. Skal vi se, jeg kom på. Eivind XO3 kom på. Det er bra, vi fikk til og med hjertet fra han. Skyward, skal vi se, hallo, hvordan går det? Det går bra, Truls the Gamer. Jeg spilte litt med deg i sted. Jeg prøvde å time med deg, men du spiste meg. Ikke bra. Hæ, du så det? Ja. Ikke sant? Jeg har teamet bitt litt rann, og så spiste du meg, så det var litt moro. Hvordan kan vi vinne en t-skjorte? Det har vi sagt, det blir en gøy spørsmål etterpå. Og så er det, skal vi ta ikke lang tid. Da kanskje vi tar en Skywars. Når
Skal vi, nei, ta gode på t-skjortene? Jeg må bare komme på et spørsmål først, og så legger vi ut det, og så skal vi bare finne ut det underveis. Vi skal bare holde på en time, halvannen. Det står connect, if you cannot connect to the server, click, check if you have some antivirus and firewall blocking the connection. Vi kan sjekke om jeg kommer inn. Ja. Jeg kommer inn. Vi kommer inn. Er det andre enn Eivind som ikke kommer inn på privatserveren vår? Så si fra. Er Google her? Han var i hvert fall her i stad. Google, det jo da Louis, som sjef for Hitbox i Norge. Og egentlig hele Skandinavia, Europa og jeg tror faktisk hele universet, faktisk. Google skal være på. Google er på. Det 22 stykker på, så det litt skikkelig moro. Jeg gleder meg til videoen kommer. Det gjør vi også. Det gjør vi virkelig også. Og der fikk jeg også et hjerte. Det bra. Truls, jeg skal huske det neste gang, men jeg visste ikke at du hva du het på Agar. Nei, det paps altså. Den oppe, der det mange. 30 stykker på. Vi skal prøve å sette en ny rekke i dag. Første gang vi streamet hadde vi 79. Har du ikke det? Ja, jeg tror det var 79. Nå skal vi ha 100. Lett. Jeg kommer inn. Si fra hvis dere trenger mods. Det var da kvalitetsfan, det skal vi huske. Kan spille Minecraft, jeg kan ikke spille Agario. Vi må spille med litt Agario først. Jeg spiller nå, det bra. Da tar vi og skifter over til Agario-serveren vår. Og for dere som ikke vet det enda, gå inn på agar.mio/ip=176.9.40.231 colon 443. Jeg kan også legge den i chatten. Vi legger den i chatten en gang til der. Da snurrer vi film og kjører Agario. Og nå jeg spent, for nå har ikke vi vært inne da på en times tid på hva som skjer. Skal vi kjøre litt non-copyright songs i bakgrunnen? Det kan vi prøve. Det kan vi prøve. Da starter du den. Vi bare tar den øverste. Helt øverste bare. Ta den øverste på spillista di, Sondre. Der. Og så legger du ned det vinduet så jeg ser chatten. Kan vi prøve. Og så kan dere bare si om det ble for høy lyd, eller om det ble helt passe lyd. Og nå ser jo vi på The Leaderboard at det to fra Rekrut-klan til Sondre Paps som på serveren. Og det Unknown og Frotex. De da på første og andre plass. Sondre på tiende her. Og datt ut av lista der. Og nå prøver å teame litt med Alexander. Sånn. Kult. Oi, her en svær digegult. Det Frotex. Det da han som teamet med Unknown. Og Sondre fikk jo litt gratis der. Han ble feed opp av Frotex. Så det var kult. Der kommer Ghost. Ghost også med i Rekrut-klan. Det ikke det? Han har i hvert fall Rekrut-klan tagget. Så da kan ikke du teame med Ghost da? Jo. Så kan dere sjekke ut de to andre senere. Her driver Sondre og splitter og ordner og fikser. Kan jeg prøve å ta skjermen litt lenger mot meg? Litt lenger mot deg? Det kan vi på en måte prøve uten å på en måte ødelegge viewen. Sånn. Sånn. Da detter jo jeg på en måte litt ut. Jeg kan ta webcamet. Vi bare tar og prøver å sette webcamet her. Da kommer mikken i veien. Sånn, der. Vi prøver det. Vi kan jo prøve å vri det litt, da. Nei, det går ikke an å vri det, sånn. Ja. Det jo litt teit. Ja, litt teit. Jeg tror du litt kappa ned, så jeg tror jeg skal prøve å vri det litt ned. Sånn, der tror jeg det var immer bra view. Sånn. Bra for meg, ja. Bra for deg. Sånn, da alle fornøyde. Hvordan musikken her, da?
Skal vi se, går det ikke an å subbe til dere, eller hvordan kan vi gjøre det, hvordan kommer vi i klanen? Ja, hvordan kommer vi i klanen? Det å sende Paps og Sondre Paps en direktemelding på Instagram. Vi henger en, i hvert fall en uke etter med å sjekke alle direktemeldinger, fordi vi har vært på TG. Da blir vi ganske spamma. Så jeg har vel kanskje en mellom 300 og 500 meldinger der å sjekke. Så vi henger litt bak, men vi skal i løpet av helgen svare alle direkte meldinger. Ah. Der tok Ghost Sondre, eller var det Sondre som... Nei, jeg ble tatt. Du ble tatt? Det var ikke du som feila. Så det... Yes, nei, men... skal vi se... Skal vi ta og sjekke om det kommer, da alle tre fra klanen våres på topp 7. Get, han øker, han på andreplass nå. Mm. Og Truls the Gamer på tredje nå. Så Truls the Gamer, han prøvde jeg å time litt mest av. Han visste ikke at det var meg sikkert, så han spiste meg opp til slutt. Men det lov. Ja. Det ikke så mye regler jeg går i hovedet, eller sånn det? Nei. Det litt sånn uskrevne, liksom hvis du hjelper en, det så jeg deg i du gjorde en gang. Husker du det? Du hjalp en til å spise opp en annen. Ja. Hvor du splittet deg inn i en ukjent, for at han skulle bli stor nok til å spise opp konkurrenten sin. Da det en uskreven regel i Agario, at du gir tilbake masse. Det ikke noe egentlig. Uskreven regel, det betyr at det ikke skrevet en regel, men at det det man gjør. Hvis man snill, da. Det du driver med nå, Sondre, hva det for noe? Virusfarmer. Virusfarmer, ja. Så han farmer virus. Hver eneste virus du spiser, så får du masse. 100. 100 i masse. Der har vi Scaler. Og der nede har vi Jon Ivar. Jon Ivar. Han prøver å time deg, Sondre, og, men Sondre prøver å time med en gul her, som Ghost, ja. Riktig, sånn. Ikke ta... Oi, sånn. Ghost tar jo det, da. Det Ghost tar alt motstand her. Ta og gi dem litt annen sjanse, Ghost. Så tar... Det var et lite triksplitt der altså, fra Sondre og Ghost. Det. Så vi går bort til det store her. Vi går bort til det store. Direkt og rekt. Get og ja, get rekt. Det sikkert et team, eller? Ja, get rekt. Get rekt, kult. Og der kom rekt. Og Sondre klarte akkurat å komme seg bort. Hva gjør du nå? Nei, for at Goat skal spåne her ved siden av, men han har allerede spånet, så han får ikke spåne her. Nei, sånn da. Det Sondre gjorde nå er at han skjøt ut masse i håp om at Ghost skulle respawne i utskytende masse. Men når han har allerede respawnet, så er det jo litt for sent. Skal vi se, Scaler og Jon Ivar. Jon Ivar legger opp til teaming. Og det ser man jo når han gir masse til Sondre. Så ja. Det var jo ikke meningen. Nei. Det var ikke meningen, Jon Ivar. Nå skjøt Sondre virus på get, rekt. Og han svarte med å skyte tilbake igjen. Og hvordan er musikken Ghost er fake? Han er ikke med. Ja, det kan godt tenke. Sånn rappa klantagget. Jagaru er i lov til det, altså. Det bare moro. Vi synes det bare moro. Kan vi se. Tror du Stian med ordet kan subbe? Jeg vet ikke om du kan subbe på Hitbox. Kan du det? Share. Follow. I Hitbox kalles det follow, men da må du ha en bruker i Hitbox. Jeg tror det går an å subscribe Ja, nei, jeg tror det heter follow. Jeg
tror det heter follow i hitbox. Hvis noen andre vet noe annet, så er det bare å si fra. Så da må du ha en bruker på hitbox, og så kan du trykke follow. Hvor kjøpte dere stolen til Sondre? Var det... Det var Nett og Nett. Nett og Nett, ja. Nett og Nett. Kjører denne DXR. DX Racer-stolene. Hvis Fortex hører, splitt inn i meg. Fortex, splitt inn i Sondre. Litt til deg, kanskje? Det er nok det. Ja. Det er nok en 5-8 sekund delay, og det er jo veldig greit det, altså. Jeg går på. Så, men jo, skal vi se, skal du streame selv, men, skal streame selv, men, har dere på øret? Linka. Så der, det var kul. Hva kalles det trikset der, Sondre? Det kalles line split, ja. Line split, ja. Det var kul. Kan ikke du ta den en gang til, og så fortelle hva du gjør? Nei, jeg gjør egentlig ikke stort. Ja, du gjør jo noe, fordi det er ikke vanlig splitting det der. Men Fortex kjører jo ikke meg, så det er litt vanskelig å... Nei, men nå blir jo du stor, nå spiser du de aller fleste cellene hans, så kan du jo line opp selv. SP Alexander er med, det var han du prøvde time i sted. Nei, det funker ikke. Sånn, da... Oi, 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 Alexander, nå må du flottere og flyttere. Her er det store celler på gang. så bra. Hva skal jeg si? Jeg har subba oss bare Truls. Jeg har subba hos bare Truls, ja. Mm. Så du, Truls The Gamer, sier at det er mulig å subscribe. Det skal vi sjekke ut. Nei. Ja, han hører jo ikke, så jeg vil ønske å ta det linesplitt igjen, da. Mm, mm. Men du kan jo prøve å få det til. Hva med det? Konsi? Konsi. Det kommer en celle som heter Konsi. Der, altså, skal vi se. Så han er fyder med, da. Hvis jeg tar den akkurat på midten, ja. Der ja. Sånn ja. Det Sondre gjorde var at han tok muspekeren sin midt i cella si, og så splittet det mange ganger. 16 ganger. Kan du si 5 ganger på keyboardet da? 5 ganger på keyboardet på linjeskift, så splittet Sondre seg rett til siden. Det var kult, line split. Men har du noen funksjoner? Får du noe med det, liksom? Nei. Bare morsomt? Ja. Bare morsomt. Unknown gikk rett inn i Sondre. Ja, det funket der også. Ja. Skal vi spille ordentlig, da? Ja, dere er jo liksom på en måte på første og fjerde plass, da. Ja. Der har vi en som heter S og P Team på andre plass. Og Sondre forer opp S og P Alexander. Var det han som het bare Alexander i stad? Løvige. Jeg teller ikke hvorfor han finner meg noen. Nei. Sånn, og da kommer Unknown også. Og Frotex, dette er jo da klanmedlemmer. Sondre Team er en som spør om her. Tror man må ha så mange følgere for å få sub-button? Da betaler man støtte streamerne med litt penger i uka. Ja, men så bra. Berry Monster sier det. Kanskje det. Kan ta og sjekke ut det med godeste Louis. Det funker. Litt. Kult. Skal dere ta og... Litt lite som skjer, da. Gjøre noe morsomt, eller ta fôr opp noen folk. Sånn. Fikk splitt. S og P team. Vi kan prøve å teame litt med han da. Og Sondre team. Her er det mange, mange kule. Du, skal jeg logge meg på, eller? Noe. Okay. Skal jeg gjøre det? Skal jeg stikke? Er det stemning for at jeg også skal spille litt, eller?
Ja. Ja, jeg heter bare Alexander Ristad. Det da han som må heter S.O.P. Alexander. Skal jeg ta og... Ja, sier Jon Ivar her, som Sondre spiste med et UL i stad. Da skal jeg ta og logge meg på. Vet du sånn cirka... Oi, cirka hvor du er, eller sånn? Ja, nei. Det vet du ikke. Skal vi se... Da skal vi ta og... Da spånet jeg rett ved bæsj. Bæsj? Rett ved bæsj, ja. Sånn, si fra hvis du vet sånn cirka hvor jeg er, Sondre, om du er oppe, nede, høyre, venstre. Så skal vi få til et eller annet her. Jeg kjører i hvit bakgrunn. Er det noen som har sagt noe på musikken, eller om den er for høy eller for lav? Nei, jeg tror ikke det. Nei. Musikken er veldig lav. Der. Veldig lav. Skal den være litt høyere? Kan jeg gjøre det? Er det bedre? Musikken er veldig lav. Bare monster. Jeg begynner å farme litt. Jon Ivar spist meg by accident. Det var dumt. Da, i paps liker det. Det var ikke noe hyggelig, se her. Må faen med litt... Truls the Gamer, der har vi deg. Det var ikke meningen, Truls. Frutex. Sorry, Truls. Jeg overlevde akkurat. Skal vi se. Fyder meg her, bra. Thank you. Det funket ikke greit. Ikke? Vi prøvde en cannon. Akkurat. Skal vi se her. Unknown. Der. Hva er bommene, altså? Skjer det? Sondre er best. Det er en som heter deg, som team med Ghost. Er det bedre å streame på Hitbox enn Twitch? Hvorfor valgte dere Hitbox? Vi valgte Hitbox fordi de er så greie og gir oss masse t-skjorter og den beste kontrakten. Ja. Skal vi se her. Også Louis som snakker norsk. Veldig kult å ha... en supporter som snakker norsk. Fyder meg, den største klumpen. Bra. Hva skal vi gjøre? Jeg vet ikke. Splitt meg inn i viruset. Skal. Hva skjer under deg her da?
Er det noe du fyller opp Skyskater? Skytour? Sulse Gamer? Skal vi prøve en tricksplitt? Bare du må finne meg. Ja. Tricksplitt til å ta... Splitt deg inn i meg. Sånn. Ja. Så skal du dobbelt V opp dit. Ja. Gå. Ja. 3, 2, 1. Oi, men nå spiser du meg! By accident. Dobbelt V. Nei, ja. Mellomrom. Mellomrom, en gang bare. Ja. Jeg tok tricksplitt på 5 stykker, jeg vet. Så det, er det flere fra klanen her eller? Så her, da fikk jeg fra Ghostar. Thank you. Ok, nå er jeg usikker om Sondre Best er med på teamet mitt, eller ikke. Ah, yes. Moro. Det. For det er sånn team og alle store igjen nå. Gjør det, eller? Så kult. Da er det Sondre og Best. Skal vi fyde han, da. Jeg splittet henne nå. Fortex. Skal vi se... Åh, den ble jeg spist på en accident. Ja, moro. Jeg er ikke stor nok. Der. Konsi, er det den ekte Konsi, eller? Nei, da hadde vi hatt det... Ja, kanskje. ...tagget. Så... Da er Sondre Paps... Nei, Sondre er best på å si noe, da. Fyrer den opp, eller? Ja, Jon Ivar, ta og begynne å fyre meg litt, da. Sondre best. Jeg tror jeg heldigvis spiste paps, beklager. Nei, jeg er paps, jeg er her. Sondre er best, spist meg. Så det... Der spåner jeg rett under deg, Sondre. Det gjør jeg nå også. Ja, du burde kanskje passe deg. Oi, oi, oi. Har du noe masse, eller? Hvor mye er du oppi nå, Sondre? Nå vet jeg ikke. 12.000? Var det var flest da. Mm. Der kom jeg opp. Tobba. Blir det noe teamings her, eller? Du burde kanskje passe deg litt. Ja, jeg tror jeg må passe meg litt. Der har jeg tatt på Tobba. Hvor kom jeg i kontakt med Google? Ja. Google, Louis? Nei, det er jo... Du kan skrive slash dobbelt V... Google? Ja. Så kan du skrive teksten. Så du skriver tekstchatten slash dobbelt V, også Google. Da kommer du i kontakt med han. Hvor er det du er nå? Ser du meg, eller? Nei. Jeg tror ikke jeg gjør det. Ghost, der har vi Ghost. Hallo, Ghost, feed meg. Thank you. Sondre. Nei, jeg spiste. Hører du musikken bra nå?
Er det du som over her, eller noe? Ja. Halla. Yeah. Oi, sorry Ghost, det var Sondre sin feil. Kan du si? Mhm. Bra. Finner du meg? Jeg? Ja. Twix ble ditt. Nå trykker du riktig. Ja. Hei Ghost. Skal du ha Ghost i meg? Hvor er Ghost? Ja, han er på andre siden av meg. Ok. Nei, jeg fikk... jeg så... P... Alex også. Det var ikke meningen. Skal vi se... 22 som ser på. Takk for at dere drepte oss, da. Hvem gjorde det? Var det meg, eller... Ja, M? Oi, sant. Det var ikke meningen, Ghost. Jeg ser aldri til. Yes, det var moro. Da jeg ferdig med å spille. Skal vi da ta og lage et spørsmål? Men musikken, er den høy, bra? Kan jeg se. Ja, musikken er bra, sier Truth Gamer. Takk for at dere drepte oss da. Ja, Chris i 1801. Sorry, men sånn er det bare. Jon Ivar. Kan ikke være snill med alle. Nei. Så sånn da, er det. Da blir det bare kjedelig. Bjørn er perfekt der. Jeg googler her. Ja, han er det. S.O.P. Konsi, er du i striden? Kan jeg snakke med deg? Skal vi finne på et spørsmål, Sondre? Lol, en masse. Skal vi se, Sondre er best. Er beast faktisk beast? Det betyr jo uhyre, så... Takk. Sondre er uhyre. Kult. Skal vi se, klokka er nå 7:30. Vi har holdt på lenge. Nå må papsen her finne på et kult spørsmål. Nå skal jeg ta og vise den skjorta. Og den ser jo sånn dette ut. Wow! Opp på armen. Nei, det er sånn han er. Så det. Denne skjorta kan bli din. Signeres av Sondre og Paps. Ghost, fide ut meg. Skal jeg ta og finne på et spørsmål? Ghost. Det gjør jeg her borte. På her har jeg da hele greia. Du er Sondre og Paps der også, ja. Hæ? Du er Sondre og Paps der også. Skal vi se. Ghost. Skal vi ta Twix? Giveaway. Oi. Det var tegelgøy. Pappa. Ja? Det var tegelgøy. Hva synes du da? Ja. Sånn, da har vi... kjørt ut et spørsmål, og spørsmålet lyder: hvor bor Sondre og Babs? Svaret alternativ 1 er Oslo. Svaret alternativ 2 er Bergen. Svaret alternativ 3 er Maura. Så det skal være enkelt for dem som har følt Sondre og Babs kvarters tid, vil jeg tro. Svar, please, Ghost er fake, sorry, caps lock. Sånn, ja, Frotex. Jeg vet ikke, jeg tror ikke vi har en rekrut som heter Ghost. Jo, gjør vi det. Har vi den? Ja. Mm-hmm. Han har jo rekrutstjerne. Ja, det. Jeg kan ikke si på... ja. Mm.
Så det, det er spiller ikke så stor rolle. Det er jo bare en ære det at folk tar tag award, sånn som Tyt og Tyr, at folk på en måte syns det er moro. Jeg vet det, sier Skytour 1. Og nå er det 23 stykker på, 24 stykker på. Og det er 8 av dere som har svart. Hva sier du sånn, dere? Skal vi ta og trekke når det er 15? Ja. Der ble det sånn dere by accident spist. Ja, no ghost. Oh, ja. Han tok det. Sondre liker aper. Ja, det gjør han faktisk. Vi var jo i Thailand i fjor sommer, og da var vi jo to steder hvor det var aper. Det var jo da i apelandsbyen som heter Lopburi. Hvis du ser på thailandske penger, så er det på baksiden, eller på forsiden der, bildet av Lopburi, apelandsbyen i Thailand. Der var vi, og der fikk jo Sondre en ape på skulderen. Husker du det? Ja. Han med den litt sånn hareskår i leppa. Og så med det. Sondre? Ja. Han så litt skummel ut. Og så var vi jo da i, på Apefjellet. Det var vi også. Der var jo kjempemange aper. SOP-Arne. SOP-Arne. Han må jo gi litt masse. Tobe, han drev jo spillet litt med i går. Ja. Da prøvde jo Truls The Gamer sånn der langsplitt. Ja, Truls The Gamer, da må du ha musa midt i sirkelen, slik at du står dønn stille, og så må du trykke 5 ganger på space. Med rett etter hverandre. Rett etter hverandre. Pang, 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 pang. Hvis du splitter henne. Bra. Så kult. Hei, Sondre Plops. Hei. Hei. Minor. Minorboyen. Boyen. Hva er serveren? Kan du serveren. Ta... Den står i... det, ja, det kan vi da vise. Det har vi jo for eksempel her. Der har vi da IP-adressen til våres privatserver. Altså Sondre og Paps Agario-server. Så Sebastian, Sebastian, syv, da bare skriver du agar.mio/IP er lik 176.9.40.231:443. Så ligger den i chatten nå. Sondre satt den i chatten også. Mens Sondre spiller Agario, så vil vi jo minne om at Sondre Paps er både på Snapchat, og vi prøver å legge ut flere bilder per dag på Snapchat, og så er vi på Instagram, og vi er selvfølgelig også på Facebook for de som er der med egen gruppe. Alt heter Sondre Paps. Ja, Frotex spiste Sondre. Mens Frotex spiste Sondre. Denne Snapchat-ikonet, det er jo en strekkode, prikkode, så hvis dere da bare tar, åpner Snapchat og fører mobiltelefonen deres over den, så vil mobiltelefonen og Snapchat kjenne igjen Sondre Paps-brukeren. Kult? Ja. Så bare ta fra mobilen deres og før over den Snapchat-ikonet, så skal jeg ta og sjekke her hvor mange følgere vi har nå. Da må jeg sette på mobilen. Vi pleier alltid å sette mobilen på flymodus, så ikke den skal forstyrre oss under innspilling. Så nå ser jeg at vi har fått 4 nye venner. Ja. Sånn, og da... Skjønner dere... Jørgen Jørgen X3M fra Insta. Ja. Det vet jeg ikke. Av alle mulige ting så hengte hele Snapchatten min seg opp.
Oi, sorry. Hvis jeg dreper dere, så er det enten for å ikke være så kjedelig og ikke drepe noen, eller så er det at det ikke er ment. Det blir veldig kjedelig hvis man ikke kan drepe noen. Ja, man må jo drepe noen, det er jo sånn det er. Skal vi se Snapchaten min driver å henge seg opp, men bare før mobilen over ikonet vårt, så vil dere kunne bli følge oss på Snap. Siste som la oss til heter Mikkel Mel og Linux Hendriksen. Vi kan jo ta et Snap nå. Det kan vi jo lett gjøre, Sondre. Skal vi se, skal bare pusse linsa. Sånn. Er du klar? Trister du den? Jeg må restarte mobilen min, for den går helt bananas. Les i kommentarfeltet. Les i kommentarfeltet, spill Minecraft, det skal vi snart gjøre. Men det passer vel kanskje bra nå, eller for nå skjer det vel ikke så veldig mye igjen på Agarion. Det skjer litt. Skal vi se, klokka er jo begynner å nærme seg tid for det. Klokka er jo 7:30, og det er en halvtime til vi skal til hjem og stikke. Så jeg synes kanskje det var bra. Ja. Stian Stien, at ta og spill litt Minecraft. Eller, kan dere ha setup gunk som på The First Livestream? Setup konkurranse, hadde vi det? Ja, sånn er det at de skulle ta bilder av setup. Ja, sånn er det. Ja, det var kult. Det kan vi kanskje ha. Hvordan kan vi bøndle den inn? Hei, sorry, måtte spise, se på gameplayet da. Få se på gameplayet. Nå vet jeg, kommer til å ta på konkurransen. Hvorfor streamer dere ikke på Twitch? Vi streamer ikke på Twitch, for vi har fått en mye bedre kontrakt med Hitbox. Og så er det veldig enkelt for oss at Louis er norsk, og at det er han vi har å forholde oss til. Har lagt til dere, spill mer Agario med Tob, det er meg. Så det var moro. Skal vi se. Sånn. Da foreslår jeg, Sondre, at vi tar og titter litt på hvor mange som har våta. Og nå er det 10 stykker som har våta. Så om 15 stykker har våta, så tar vi og trekker ut en vinner. Skal vi ta en snap? Da tar vi en snap nå, Sondre. Er du klar? En. To. Der, da snapper vi fra livestreamen. Lett. Fra live streamen. Sånn. Så dreper han da. Jeg synes du skal begynne å forberede en Minecraft. Sånn, da er det ute på Snapchat. Og på Snapchat ligger det nå et bilde fra Sondre Vaps, fra livestreamen. Sondre, da kan du gjøre deg klar med å få opp en Minecraft. Men først kan du si hvilken server vi skal spille på. Paps, hvordan våter jeg? Du kan ikke våte med mobil eller nettbrett. Du må ha en PC-versjon og være inne på hitbox der. Så hvis du er på mobil, så får du ikke våte. Eivind Exo, her våte hvordan? Altså når du er inne på en browser på en datamaskin, så vil våten ligge over chatten. Vi kan jo ta og få fram chatten. Tar du den i big screen, Sondre?
ikke den. Jeg tenkte på egentlig mer mer den der med Volten, for den i storskjerm. Så kan jeg vise deg hvordan dette ser ut. Da kjører vi et snap. Og jeg bare venter på delayet, så det ser ut som jeg tar bildet. Tar du vekk glasset ditt, Sondre? Ja. Sånn. Og ser du sånn, så ser du der. Der. Skal vi se. Der. Sånn. Hvorfor tok jeg bare bildet og ikke snap? Det et spørsmål. Du klar med Agaro og sånne der? Nei, med Minecraft. Sånn. Hvilken server skal jeg spille på? Hvilke... Hva er 9.1.9 eller 1.8? 1.9 eller 1.8? Sånn. Her... kan dere... vote. Games 1.9. Sånn. Da har vi på Snap vist dere hvordan dere voter hvis dere er inne på en vanlig browser. Skal vi se. 1.9. Ha lik puls som dere. Kult, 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 kult. Og jeg er på nettbrett, men jeg er på nettsiden innenfor appen, så det funker på nettsiden. Ok, er på nettbrett, men er på nettsiden i stedet for appen, ja. Så det funker fra nettsiden. Bra! Alexander sier at hvis dere går inn på en vanlig browser på nettbrett, kanskje også mobil, så kan dere vote, men ikke da bruk appen Hitbox. Straw Games 1.9. Hva mener du med skje, Sondre? Share livestream med venner. Ok, så du kan trykke på share livestream med venner. Nå er vi oppe i... Hva er det her? 318 søkere som har sett på? Ja. I dag? Tilsammen. Tilsammen alle livestreamer? Eller bare tilsammen i dag? Tilsammen i dag, tror jeg. Er det det? Ja. Også... live for 141. 38 hours. Ja, dette må vi finne ut av. Ja, dette må jeg ta bilder og få en rede på. Skal vi se, vi er jo ganske nye på Hitbox. Dette er jo andre stream vår, tredje stream vår. Sånn, skal vi se. Nå er det 12 som er våta. Om 3 så blir det denne her. Ja, sånn da. Signert limited edition fra Hitbox. Sånn, bra. Da blir det sånn, tror jeg. Sånn. Yes. Da er Sondre i gang. Ta og bare minimisere det bildet. Bare ta og minimisere det bildet. Så jeg ikke den der. Og så få fram den. Sånn, bra, var det... Så hva sier folk her da? Jeg vet det, jeg kan ikke bli med på zonen. Kan ikke bli med på zonen? Nei, vi blir ikke med på zonen. Vi har ikke tenkt det å lage sånne serier. Kan akkurat til konkurransen. Det er bra kvalitetsfan. Nå er det bare meg her i klanen, Frotex. Ja. Nå, Frotex, kjører vi litt Minecraft. Dere har best elsker dere. Joel Kri... I. Må forlate streamen litt, må dusje. Det høres bra ut, det må til. Det er det beste jeg elsker dere. Det er så hyggelig å høre. Det kommer ingenting på toppen av chatten. Eivind Exo. Gå inn på en vanlig browser og logge dere på. Skriv URL-en. hitbox.tv/sondrebabs. Du kan altså ikke bruke appen. Ja, da er Sondre inne på Hive. Og Bedwars på PvP Heroes, sier Flotex. Tulsa Gamer hadde prøve eksamen i dag, så nå er jeg bare glad for at jeg er ferdig, og det er helg.
Ja, det høres veldig bra ut. Eksamen er ikke kult, men det må jo dessverre til. Skal vi se, hva skal vi kjøre her av? Hva er poenget? Eske, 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 sier TK Gamer. Det er Skyros her også, på Hive. Ja, skal vi prøve det. Er det noen på her, eller? Noen vi kjenner? Skal vi se... Nei. Hva er det du har lyst til? Skal vi se. Nå er det 14 som har voltet. Er det en til som volter, da går denne her til en av de som vinner. Jeg er jo oppe i webcam. Her, denne t-skjorta her. Ah. Går nå snart til en som vinner. Volten vår. Hvor er det Sondre og Paps bor? Og av fem som da ikke vinner t-skjorta, får da signaturkort av Sondre og Paps. Skal vi ta Eske? Eske? Det virker som at de som har svart sier at det skal være Eske. Kan ikke spille siden jeg kommer ikke inn på siden jeg har ikke rank. Ta Gravity. Ja. Sondre SM, kan vi bli venner på Hive? Jeg tror Sondre har sin venneliste er stappfull. Stemmer ikke det? Det var ikke noe mer plass til venner. Det er... Sånn, men skal vi se. Da... Skal vi ta Eske? Ta Eske. Det er lenge siden, Sondre. Vi har spilt Eske. Skal vi se. Det er S. Jeg elsker ikke å ta Splegg. Splegg? Jeg elsker Splegg, da. Hvordan kan jeg joine klanen på Agar og huske? Trulleste Gamer, bare send oss en direktemelding på Instagram, så kan vi finne ut av det. Kriteriet er at du må være over level 50, altså 50 pluss, og ha en high score over 10.000. Kvalitetsfan, hei! Frotex har klanmedlem dobbelt så stor sjanse å vinne. TK Gamer sier Eske, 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 Eske. Og TK Gamer, det blir Eske, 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 Eske. Ikke sant? Ja. Hvilken, du er nå inne på The Hive. Hivemc.fjompenisse. Hva er det? Hva heter det? Hive? Hivemc.eu. Hivemc.eu. Det er Sondre nå, og TK Gamer er veldig glad. Han sier ja. Paps, kan vi gjøre kål sammen, kvalitetsfan. Har du en egen YouTube-side? Kan jeg bli ditt team bro i Eske? Ja, du bare logg deg inn på hivemc.eu. Hvilken Eske er det du går inn i? Vet ikke. Ikke. Jeg kan ta... Jeg kan ta... Jeg kan jo ikke ta en slags mix, men da ser jo alle dere det. Hva er det du tar? Men gjør det så fælt om... Ja, men da blir det liksom alle targetet med. Ja, det blir jo sånn alle targetet, Sondre. Men vi kan jo prøve. Ja. Vi prøver. Sondre kaller seg Sondre SM, t-skjorte fra TG Sentu. Sentu... Skal vi se, skal vi se... Det betyr vel... Har du sendt... Åja, det er Kai Hara. Det er han som vant den ene av to t-skjorter fra TG. Den sendte jeg i dag, faktisk. Den var jeg på Kiwi Maura klokka 7.00 i dag morges, og sendte av gårde. Så den kommer, jeg vet, sikkert på mandag, tenker jeg. Hvis ikke den bare løper av gårde, jeg vet. Da må vi bli ferdig nå, da. Men det spiller en rolle. Nå er det 17 som har våta, så da trekker vi en vinner.
Kan dere sjekke Insta? Vi skal sjekke Insta, Eivind, Exo. Det er bare det at vi har ikke gjort det på en uke, så vi har kanskje 500 direktemeldinger. Sånn er det å være YouTuber. Så det tar kjempelang tid å gjøre det. Sånn, skal vi se. Jeg skal bare ta og sjekke en ting. Eske 50 var det da. Eske 50, der Sondre. Det 27 som ser på. Sånn. Da går jeg, og Paps heter X-Slayer Gaming på YouTube, og kan rekorde i april, da har jeg en ny mic rundt den 13. Skal vi se, da skal jeg gå og sjekke. Sondre, denne skal snart skifte eier. Skal vi se, det 17 som har våta, og nå stop and pick a winner. Pick a winner, og det som er at alle 17 som har votet har jo da sagt Maura. Og Sondre, hvor er det vi bor? Maura. Vi bor i Maura. Så det riktig til alle. Og den heldige vinneren er... Oi, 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 gatebil 1, 2, 3. Der altså. Hæ? Gatebil 1, 2, 3 er vinneren av denne skjorta her. Så da må Gatebil si hvor han bor. Skal jeg ta og hente noe å skrive med? Kan man vinne signaturkort? Skal vi se, Gatebil. Hvordan er det nå med non-copyright songs? Og Minecraft-lyda. Funker det, gutta? Frotex, eller Eivind, eller whatever. Funker det med både non-copyright songs og Minecraft-lyd sammen som vi prater? For det har vi aldri testet før. Alle oss andre. Nå ble jeg litt sjalu her. Jeg her, jeg også, Patrick. Skal vi se, gratis. Hallo, paps. Ja, der skrev han først til meg. Hallo, paps, og så hallo oss andre. Bra. Da skal jeg ta og plukke ut 5 andre vinnere som får hvert sitt signaturkort. Og det blir... Skal vi se... Gatebil 1, 2, 3... Minonor-boyen. Minonor-boyen vinner et signaturkort. Hvis du høyreklikker får du et skjold. Oi, kult. Minonor-boyen. Minonor-boyen. Og... Skytor 1. Skytor... En vinner et signaturkort. Jeg kan ikke time alle dere, så da mister ranken min. Meaki vinner et signaturkort. Det var nummer 3. Og nummer 4 som vinner signaturkort heter Truls the Gamer. Truls... Alle vinner, altså. Gamer. Vant et signaturkort. Så er det da den siste. Det siste signaturkortet, signaturkort nummer 5, blir gitt til Sneve. Sneve? Er ikke det han der gjøken oppe i Nora? Han som vant t-skjorte på The Gathering? Jo. Du, vent da, det må jeg sjekke. Vent da, nå må jeg ta og sjekke. Nei, sier han andre. Skal vi se, vent da, skal jeg ta og sjekke om det var Sneve som vant den.
Jeg tror det. Ja, jeg vant. Oi da! Oi da, flyhacker! Det var det, se her. Det var de som vant vant t-skjorte på TG. Så det, Hans Neve sendte jeg jo en t-skjorte til i dag morges. Den får jeg. Og Kai Hara sendte jeg også en t-skjorte til i dag morges. Og Sneve, i morgen sender vi et signaturkort til deg også. Kan noen si for at jeg er modd at han er flyhacker? Sånn. Da har jeg litt jobb å gjøre for å innsamle alle adressene. Så da blir jeg litt borte. Skal du ta, fortelle litt hva du driver med, Sondre? Ja, jeg ble drept av en flyhacker. Du ble drept av en flyhacker? I hvert fall... Skal vi se, der har vi Sky Tour 1, det er helt riktig. Hvis det er normalt, så... Er det slash dobbelt V? Ja, slash dobbelt V. Og så personen. Hei, Patrick 04R. Hackeren drepte meg. Det var... Ja, det var jo feil. Kan du si hei til meg, Sondre? Takk for at du drøpte meg, jeg vil ha signaturkort. Sondre Meragaru med... Det Sondre er Edvars fra Elite. Edvard 1209 er Edvars. Dere er best. Tusen takk, Patrick. Kan dere si hei, Alexander? Hallo! Skal vi se. Får jeg dette? Eske 48. Vet du det? Nå ser vi, jeg kan... Der, ja. Sneva har jeg adressen til, så den er OK. Frotex. Jeg er Frotex Jonas fra klanen. Skal vi ta eske 30? Det fungerer ikke. 32, 33. 34, 35, 36, 29, 29, eske 29. Sånn der gatebil. Ja, man setter rett på, man vet om ikke det kommer til det. Tiste dag. Nå er det mange som er døgnet her. Hm.
Skal vi spille noe med Agar? Nei, ikke nå. Klokka er 7:50. Jeg må dra om 10 minutter. Ja. Som dere kan spørre på, som jeg kan legge til på Snap. Hva heter det? Der. Det legger så sykt. Hører jeg det? Hva er det som legger? Ja, det ligger ikke på oss. Skytour. Kristoffer Isefjern her. Siden din, sier Sneve. Det legger ikke hos oss. I dipp agar. Er det agaret som legger? Kan dere følge Tobias? Sånn, da er Skytour 1 i orden. Jeg trenger bare... Sånn. Skal vi se. Kristoffer med to F-er. 27 som ser på. De... som botsa. 442 som ser på. Wow! Ja. Det legger ikke. Skal vi se. Når den... neste hitbox-stream. Kanskje i morgen? Det legger vi i hvert fall ut på Instagram. Kanskje du snakker etter. Ja. Vi putter alltid i... Det er veldig mange som ser på. Sånn. Hei. Sondre, spiller du ikke Clash of Clans lenger? Nei. Jeg mistet telefonen som jeg var i level. Var så god, ja. Kan dere ha stream i morgen?
i samme tid. Det kan vi kanskje, vi får se. Ja. Sånn, dere må være flink til å gi meg adressene deres. Eske 23. Antall... Sondre, spiller du ikke? Nei. Ja, det stemmer. Streamen er ferdig sånn 8, for da må jeg reise. 4 minutter, cirka. Streamen ferdig. Er det ikke flere joer? Nei, nå har vi gitt bort 5 signaturkort og 5 skjorter. Sånn. Det er Sondre, det er jeg som er stoppegar, kan få... Paps, hvordan sender jeg adressen? Du skriver slash W. Mellomrom. Ja, mellomrom. Sondre Paps. Sondre Paps, og så skriver du adressen min. Na, fornavn, etternavn, gateadresse, postnummer, poststed. Hvem spør? Minorboyen. Mm. Minorboyen, bare svar på den direkte meldingen jeg sendte deg. Nederst i høyre hjørne på den bobla så står det reply. Trykk på den, da snakker du med meg direkte. Alexanders 2134. Skal du være GOA i morgen? Ja. Ny t-skjorte, nye signaturkort. Jon Ivar 20, vant jeg giveaway? Nei. Det var gatebil 123 som stakk av med T-skjorta. Og så var det Minorboyen og Skytour 1 med Aki, Truls the Gamer og Sneve som vant da de 5 signaturkortene. I morgen kjører vi, skal vi prøve en stream i morgen. Sånn 6:30-ish til 8. Det passer bra for meg. Jeg må reise 8 i morgen også. Med da en ny t-skjorte og 5 nye signaturkort. Sorry da... Hæ? Skal vi gjøre det? Ja. Sorry, da kan jeg ikke få kortet her på iPaden når jeg er alene hjemme. Ok, Minorboyen. Hva skriver jeg til beskjed til deg? Kan dere ha lengre stream? Da sender du adressen din til den e-postadressen jeg sendte deg. Har du lyst til å streame mens jeg er borte? Han er ikke så komfortabel med å sitte og styre dette alene. Nei. Enda. Men det blir han. Han er bare 11 år. Så, men jeg må reise nå. Nå er klokka 8. Jo, Sondre stream alene. Jeg er ganske sikker på. Hvis vi klarer å komme oss i mål på den... nå er det, hvor er det du er nå, Sondre? Hvor mange? Det er 15 remaining. Har du fått noe særlig weapons, eller? Bare Dias sverd. Nei, gullsverd, der kommer det en. Og han tok på seg sverdet. Han har tresverd, Sondre har gullsverd. Sondre har skjold. Don't steal my Oreos. Ikke steal mine Oreo-kjeks. Screen, noe okay. Pass på at ingen kommer. Hva da? Jeg spurte om screen. Ah, ja. Sier hun det? Så tusen kult. Takk, skal jeg. Så bra, det var kult. Han ville ha et screenshot med Sondre SM. Og ikke drepe han. Det var hyggelig, det var koselig.
blir 11 år, Alexander blir 11 år. Legg dette på kanalen deres, er kun ikke sant. Skal vi se, vi har jo da en visning av streamen vår. Der legger de ingenting. De legger ingenting på Minecraften til Sondre. De legger ingenting på selve streamen, hverken på OBS-en som vi bruker, eller i hitboxen når vi følger vår egen stream. Så hvis det legger oss dere på streamen, så må det være nettverksconnection deres som er... Du kan prøve å skru ned kvaliteten litt da. Ja, det kan du sikkert gjøre. Gå inn på innstillinger på hitbox eller hvor det nå er, og skru ned kvaliteten. Er den på Skype? Vi adder ikke folk på Skype, dessverre, dessverre. Papp, jeg bor i Maura, så gøy, mi gjør det, mi nordboen. Ja, men da er det ikke noe problem, da kan vi bare møtes her. Og fant du en dia? Ja. Da er det vel bare en til da, og så en stick, så kan du lage ditt eget diasverd. Ok, da. Skal vi se. Skal vi se. Finn en dia til? Nei. Nei, ja, da ble jeg drept opp. Minorboyen, han bor i Maura. Så kult. Skal vi se, papp, hvorfor må du dra? Jo, jeg skal hente kjæresten min i Lillestrøm. Og kvalitetsvann er 13. april om 12 dager. Det har vært koselig. Så, kan dere meet up i... Hva sa du? I Stjørdal. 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 Vi skal ha meet up overalt vi, når vi blir større. Da skal vi kruse rundt i Norge, eller? Det var kult. Kan jeg meet up i Stjørdal en gang? Stjørdal. Stjørdalen. Stjørdalen! Hverdagen. Nye hverdagen. Har du fått svar av meg, paps? Skal vi se? Nei, jeg har ikke det, Truls. The Gamer. Jeg har ikke det, altså. Kan dere signe kortet med til Stig? Det kan vi. Til Meki. Men jeg må få adressen din, Meki. Jeg trønder ikke. Me-a-ki. Når blir det House of Nerds? Nerds? Nei, nerder. Om en måneds tid, tenker jeg. Ok, nice. Dere har fått av meg. Gatebil. Gatebil? Nei, jeg har ikke fått det, altså. Truls Gamer, der! Nå har du fått det. Truls har jeg fått nå. Truls. Sju-syv stykker som ser på. Vi i Eliteklan kommer gratis inn, ikke sant? Det gjør vi. Me-a-ki, jeg trenger adressen din, hvis ikke du har den lenger opp her, skal vi se. Me-a-ki, der har vi deg, skal vi se. Det var Larvik på deg. Sånn, da har vi bare Minorboyen og Gatebil, skal vi se. Gatebil, Gatebil, hvor er du? Truls the Gamer med Aki, Truls, skal vi se. Oi da. Gatebil, jeg har ikke Gatebil altså. Hva sier jeg til deg? Da sendte jeg en ny melding til deg, Gatebil 123. Hvis dere kan, der kom på... Gittong...
Et land som på andre land. Skriver bare det samme. Hvor stor er det landpartiet? Ja? Ikke spam. De svarer så godt de kan. Hvis dere, ja, dårlig. Jeg håper ikke dere... Klokka er over 8, jeg vet. Men jeg mangler adressen til gatebil 123. Jeg mangler virkelig gatebil 123 som har vinner t-skjorta. Hva skriver du? Jeg har sendt. Jeg ser den ikke. Hvor ser jeg? Ja, der ja, der ja. Jeg fant den, jeg fant den, jeg fant den. Gatebil. Fredrik heter han. Ja, det var jo feil. Skal vi se her. This overview. Ta en runde til. Har du lyst til å... Sånn, da har jeg alle. Bortsett fra Minorboyen. Minorboyen. Vet dere hvordan jeg kan skru og sånn til jeg får meldinger fra Friends? På Hive. Minorboyen, skal vi se. Var det ikke sånn da? Friend Togle. Ha, det funker ikke. Skal vi se. Nå har vi jo fått det. Her. En runde til, please. Ok, jeg skal 29 da. Jeg har... Sånn, da har jeg notert også Minorboyen. Altså, kan du legge meg til på innen? Eske 29. Er det bare Minorboyen som jeg trenger? Skal vi se, Survival Games 7 har vi inn i. Kruste gamer, men jeg må gå og snakkes kanskje... mår snakkes. Skal vi se...
for besøk av folk fra Larvik, så jeg må gå. Ok. Skal ha taco. Så snakkes. Åh, sånn det bare... Vi skal snakke om tickers. Wow, Sønderpaps, bare gi kortet til noen andre. Jeg tror jeg fikk et på skoene av Paps for et år siden. Ja, ok. Kult. Eller, kjenner du Simon? Ja, vi startet. Hvilken klasse går Simon i? Sjette? Ja. Skal vi se, hvorfor det kommer så lite ut på kanalen er for at vi hadde kjempeproblem med redigerings-PC-en. Og nå har vi kjøpt ny, så nå har vi masse videoer som skal redigeres. Så fremover nå kommer det mange videoer, i hvert fall 3 uker, eller noe sånt nå. Bare fra TG så har vi 4 filmer. Ja. Bowling med Nordic Screens. LAN Party med Nordic Screens. Bean Bowsel med, hva er det, 10 YouTubere på Nordic Screens. Masse kult kommer. Så det. Skal vi se her. Fikk jeg rødt? Ikke at jeg klarer å bruke noen. Skal vi se her. Da tror jeg vi må avslutte. Eller skal du ta og avslutte, Sondre? Skal du spille litt, og så ta en avslutningsseremoni alene? Du har et dia, hadde du stikk så? Nei, er du i deathmatch eller? Nei, det er du ikke, du er ikke nede der. Det har kommet nye deathmatchene. Map. Ok, men minorboyen, da tar vi og gir det kortet til Simon, og så tar han med seg det på skolen på mandag til deg. Det eneste vi trenger å vite er hva du heter, så Simon vet hvem du er, hvis ikke han vet hvem minorboyen er, da. Kan dere... Vi kjører ny giveaway i morgen, 1 T-skjorte og 5 signaturkort. Går det? Kvalitetsfan, sånn dere kan spille så kan jeg poste chatten, sier han. Så bra. Minorboyen, nei han trenger ikke, jeg har yes. Nei, men du, da gir altså minorboyen signaturkortet videre. Han tar, og da kjører vi 6 signaturkort i morgen, og 1 T-skjorte. Ja. Ok? Det blir sånn. Skal du, mange er igjen av 8 remaining. Jeg må stikke, nå er jeg faktisk 15 minutter forsinket. Det er ikke bra. Skal du ta dette spillet her? Og når dette gamet er ferdig, så tar du bare en farvel og stopper streamen. Skal vi si det sånn? Jeg tror folka... Kan dere ha lengre stream i morgen? Ja, vi holder oss til en halvannen, 2 timer, gjør vi ikke det? Vi kan ta 2 timer. Ja, men da må vi starte tidligere. Fordi klokka 8 må jeg reise og hente kjæresten min i Lillestrøm. Men følg med på Instagram, der sier vi det. Så hvis vi starter litt tidligere, så sier vi det der. Der fikk du en chestplate, der fikk du litt gull. Ja. Og der har du noen, og der ris på deg. Men du, da tror jeg vi sier takk og farvel. Ja. Har du lyst til å streame litt Agario nå, eller? Nei. Nei, vi tar en farvel. Da kjører vi... kan ikke du bare legge ned det vinduet der, så jeg ser hva vi streamer. Sånn, der er vi tilbake igjen. Japs, da mener du, dette var gøy. Da fikk vi gitt bort en t-skjorte. Vi gikk til 4 signaturkort. Og det betyr at vi gir bort en skjorte og 6 stykker i morgen. Ja. Dette var gøy. Og serveren vår, denne serveren her, den er oppe hele døgnet rundt. Sondre kommer helt sikkert til å spille der når jeg går og skal hente kjæresten min. Kan man ikke spille nå? Og vet du hva? Skal vi gi en liten hemmelighet? Ja, det er jo slutt mellom meg og hunden vi var i Thailand med. Ja.
Men jeg har fått en ny thailandsk kjæreste. Så vi skal kanskje til Thailand til sommeren og filme enda mer thailandsk greier. Hæ? Ja. Det blir kult. Yes, der har du Agaro-serveren. Jeg er helt sikker på at Sondre kommer til å spille på den når jeg borte nå. Så sånn er det bare. Jeps! Da takker vi for følge. Ja. Så ses vi en helt annen gang. Ha det!